Samme året som Michael Jackson sang I'm Bad, så denne lille jenta dagens lys på et sykehus i Bodø. Hun vokste opp i Mosjøen, og det første hun husker av musikk er Cutting Crew's I Just Died In Your Arms Tonight. Hun var populær hos gutta, men hvis de ble for innpåslitne, fikk de juling. Hennes første musikkopptreden var på et campingvogntak i Sverige, der hun fremførte Mikkel Rev. Det verste hun visste var å legge seg, men på nyttårsaften fikk hun være oppe så lenge hun ville. Hun har alltid vært en rotete, men ganske blid person. Men så tok hun på seg lofotbunaden sin. Hun ønsket seg motorsykkel, men så fikk hun en popcorn-scooter. Her i kveld synger hun I Just Died In Your Arms Tonight. Her er Sandra Lynghaugen. Thomas, pluss for originalt låtvalg, den låta har gått for å være, synes jeg da, som er en gammel mann, kjempeteit til å bli veldig kul. Og bra også at du visste en ny side av deg selv i kveld, men ellers så var det bare greit levert liksom, ikke noe der oppe eller der nede. Litt typisk Sandra kanskje? Sorry. Jeg synes at du gjorde, ja, det du klarer å gjøre i konkurransen da, du velger riktige låter til hvordan du synger. Jeg synes du faktisk imponerte litt med sangen i dag, for det var bedre enn jeg hadde regnet med. Og det var... Altså, det var bare en morsom, bra, eller var bra låtvalg til den stemmen du har. Tusen takk for det, altså. Det var veldig bra. Anneli? Ja, en tøff, kul og rocka, Sandra. Og det er det jeg mener med denne konkurransen. Utvikling, progresjon. Jeg synes at du beviste gang på gang. Nye sider av deg selv. Veldig bra. Lykke til i kveld. Takk. Sandra, på meg så virker det som du blir tryggere og tryggere på scenen. Føler du det selv? Kanskje etter hver gang jeg har jo når jeg har vært noen gang på scenen, så blir det litt mer vant til det, så kanskje annet med det jeg er. Mm. Hvordan føles det å få tilbakemelding om at du imponerte og har vist progresjon? Det er bra. Lykke til, Sandra! Takk skal du ha.